Allen. Lars Jørgen Andersen, bane 3, RSC-finalen. Vinneren av den her skal rett i B og gjøre seg klar til start igjen. Og den skal kjøre mot 2,88 Mathias Pettersen og 46 Ruben Holmgren. Dere er bra, når dere er klar. Egil Nikolaisen, bane 1. Jørgen, bane 3. Da vant bane 2 Jørgen Øye. Han går videre i B-finale. Lars Jørgen kom nummer 2. Da er det Mathias Pettersen, 2,88 i bane 1. Nummer 46 Ruben Holmgren i bane 2. Og Jørgen Øyen, 88 i bane 3. Vinneren av det heatet her går i finalen. Og de skal kjøre mot 201, Rikke Søderholm, bane 1, og 701, Vidar Heitmann. De kan da gjøre seg klar. Det er 288 Mathias, bane 1. 46 Robin, bane 2. Jørgen, bane 3. Robin, du står på feil plass. Dere skal flytte et hakk til venstre, alle sammen. Og Jørgen skal inn i bane 3 nå. Se der, flinke gutta. Det er tidlig å trykke på grønt, Kristian. Takk. Da vant 288 Mathias Pettersen. Han skal videre og kjøre i A-finalen. 201, bane 1, Rikke Søderholm. 701, Vidar Heitmann, bane 2. 288, Mathias Pettersen, bane 3. Du må fortsatt skru av startlyset, Kristian. Da er det finalen i stokk 0-1000. Vinnerne her går hjem med en kjempefin pokal. Neste som kommer seg klar er 0-1000. Bane 1, Holmar Slepp. Bane 2, 98, Kim Ronny Svane. Bane 3, 288 Mathias Pettersen. De kjører i B-finale og konkurrerer om finaleplass. Nå vant 701 Vidar Heitmann. Nummer 2 Mathias Pettersen. Nummer 3 Rikke Søderholm.
Da er vi på 0 til 1000 mot. Bane 1, Thomas Sletten, start nummer 1. Bane 2, 98, Kim Ronny Svane. Bane 3, 288, Mathias Pettersen. Da vant han Thomas Sletten, og han går videre i A-finalen. Da er han 784 Jørgen Øyen i bane 1, 273 Kim Arne Johnsen i bane 2, og Thomas Sletten i bane 3. Det er A-finale 1000 mål. Da vant han Kim Rune Johnsen, 273, Thomas Sletten, nummer 2, Jørgen Øyen, nummer 3, 0 til 1000 mot. Da går vi over i grillturbo, C-finale. Da er det bane 1, 86, Karl Henning. Bane 2, 703, Rune Leonardsen. Bane 3, 813, André Pedersen. Vinneren i denne klassen skal stille mot Robin Håndre, 46 i bane 2, og Mats Kristiansen i bane 3. Det var André Pedersen som var først, bane 3, bane 2, Rune Leonardsen kom på andre, og Karl Henning på tredje. Da kan han Robin stille seg i bane 1, Mats Kristiansen i bane 2, og André Pedersen i bane 3. Jeg gjentar, nummer 46, Robin Håndre, bane 1, 998, Mats Kristiansen i bane 2, og André Pedersen, bane 3. Vinneren her går i finalen i grillturbo.
Mats Kristiansen. Vi skal videre til Alta. Da blir det 8-5. Morten Pettersen i bane 1. 2-73. Innfinne i bane 2. Og Mats Kristiansen 98 i bane 3. Til finalen Grill Turbo. Da blir det Trail Limited-kjørerne gjøre seg klar. Øystein Larsen 69. Mikael Lingås nummer 17. Tommy Berg 9-12. Dere etter de her. Bane 1, Morten Pettersen her, 85. Bane 2, 273, Rune Jansen. 98, Mats Kristiansen, bane 3. Der gikk Kim Rune nummer 1. Applaus! Og Morten fikk andreplass. Mats Kristiansen på tredje. Trail Limited-kjører, bane 1, 69, Øystein Larsen. Bane 2, nummer 17, Mikael Lingås. Bane 3, 9-12, Tommy Berg. Kjøres C-finale. Vinneren her går i B-finale. I B-finalen kan nummer 9 Jørgen Vik gjøre seg klar, og 299 Kim André Langbo. Ser ut som å holde helt i mål. Ja. Bane 2, Mikael Lingås med videre. Tommy Berg nummer 2. Øystein Larsen nummer 3. Da går Mikael Lingås videre i B-finalen. Jørgen Vik nummer 9, bane 1. Kim André Nambo 299, bane 2. Nummer 17, Mikael Lingås som kommer ned nå. Han skal i bane 3. Der er han Jørgen klar til start. Bane 1. Der kommer han Mikael, bane 3. Så gutta begynner vi klar. Bane 1. Jørgen Vik, nummer 1. Kim André Nambo, nummer 2. Mikael Lingås, nummer 3. Da går Jørgen Vik videre i A-finalen i Trail Limited. Han skal kjøre mot 1200 Jostein Møller i bane 1. Svein Arne, 298 i bane 2. Og da blir Jørgen i bane 3. Lykke til! Da er det bane 1, Jostein Møller, 298, Svein Arne, og bane 3, nummer 9, Jørgen Vik. Trail Unlimited. Her er fjellskuter med turbo over 200 hester. Her er full kjæring og standard og alt. Så her er det maskiner. Noen av dem har noen over 300 hester også. Her har Jørgen Vik å komme til startstreken. Nummer 9, Jørgen Vik, du har bane 3. Ja, da er det finalen i Trail Unlimited. Bane 1, Jostein Møller, inn der.
Bane 2, Svein Arne nummer 2, Jørgen Vik nummer 3. Gratulerer, applaus. Da er det åpen mot. Trenger vi å tråkke før finalen her, eller er banen bra? Ja, vi kjører på. Da er det åpen. Svein Arne Kristiansen, 298. 69, Øystein Larsen. 299, Kim André Nango. Svein Arne, bane 1. Øystein Larsen, bane 2. Kim André Nango, bane 3. Vinneren her går over i finalen i Open. De skal møte Jostein Møller, bane 1, og Thomas Eriksen i bane 2. Der kommer sistemann, Svein Arne, på plass. Vinneren her går i finalen. Da har han fram streit på skuteren. Dessverre avbryte. Der ble det Nango nummer 1. Øystein Larsen nummer 2. Svein Arne måtte bryte nummer 3. Da går han Kim André Nango i finalen. Jostein Møller, bane 1. Thomas Eriksen, bane 2. Og Kim André Nango, bane 3. Her er gjeveste klassen, siste løpet, finalen. Så her håper vi får en ordentlig applaus til vinneren, og andreplassen og tredjeplassen for så vidt. Her har vi altså Skido, 1200 turbo, alle 3. Ja, Thomas gikk en kanonstart, burde gå det her. Ja, Thomas Eriksen, nummer 1 i bane 2. Jostein Møller, nummer 2 i bane 1. Kim André Nango, nummer 3. Og en liten opplysning her, 0-1000 stopp. Da var det feil oppstilling til start, så det er litt pluss med plasseringen der. Men der mener jeg riktig søvn hos Bertil, hun var i bane 2. Og i stopp der fikk bane 1 tredjeplass og bane 3 andreplass. Kom heller alle foran her, for det er så mye gelender og greier. Alle foran perfekt. Hvis dere ikke er for gammel til å bøye knærne, sett dere ned.